Her sitter jeg i en fluktstol mutters alene på Vålebanen og venter på en kar. En kar som skal, bokstavelig talt, få kjørt seg skikkelig i dag. Jeg kjenner jeg gleder meg til å møte den. Jeg har aldri møtt en mann i hans posisjon før. Og så vet jeg at han gleder seg til å møte meg også. Og han har sikkert aldri møtt en mann i min posisjon. Så det. Og her kommer han. Det var nesten litt overraskende i en svart Mercedes E-klasse. Og den er tung. Med rykke ruter tipper den av panseret. Tror det er sånn Blue Efficient-merke på siden av miljøbil. Det er bra. Det er bakhuset. Jeg kan kunne ha lagt noen breisler der da. Og hvem som sitter bak der? Jo, det er ikke noe hvem som helst. Det er selveste samferdselsministeren, Ketil Solvik Olsen. Hallo, Ketil. God dag. Hjertelig velkommen. Takk for det. Sett deg ned. Hjertelig. Ja, Ketil, som jærbu så hadde jeg jo nesten trodd at du skulle ankomme i en diger jondir med plogen hengende på slep. Jeg burde jo det. Kan du kjøre traktor? Jeg har kjørt traktor, okay. Men de tåler ikke grønt i biltjenesten. Nei. Du, dette her er litt artig, fordi historisk så er jo Tommy Rustad Midt sitt forhold til samferdselsminister, det er en person som henger oss ut på førstesiden av avisene som idioter og gale og livsfarlige. Men siden du er sammen med oss i dag, så tyder det på at samferdselsminister, de er som folk flest, de er litt forskjellige. Det er mange varianter av oss. Noen av oss har førerkort her med, så det derfor er det veldig kjekt å være her i dag. Ja, så bra. Ja. Men du har ikke bare en bilinteresse, du har en spesifikk lidenskap for amerikanske biler. Hvor kommer det fra? Vi har hatt amerikanske biler stort sett hele min oppvekst. Så har jeg også bodd i USA en del år hos en amerikansk familie som driver med bil. Jeg har jobbet for Chrysler Jeep-disportøren i Norge i sin tid. Du vet at Chrysler kommer med en ny bil nummer 700 hester? Ja, Dodge Challenger. Ja. Bra navn! Det blir bra det. Det er jo en god grunn til at vi har invitert deg til å komme på Vålebanen i dag. Dette er jo en skikkelig rasebane. Hvilke forhold har du til rasebanen og bilkjøring på banen? Jeg har ikke vært mye på rasebanen før, men jeg har vært på noen NASCAR-løp i USA. Så litt brumming har jeg hørt. Vi har jo nettopp hatt premiere på en film som viser de norske veiene på en fantastisk flott måte. Burning. Og hovedrollen har vi i den filmen er jo Mustangen Lille Gul. Det var den jeg hadde tenkt å putte deg inn i dag. Men så snakket jeg med Rikard som eier den bilen og sa «Nei, skal du ha med ministeren på banen? Det er ikke Lillegul, rå nok! Kameraten min, Stian, han har en lille blå som kjører i ring rundt Lillegul. Den må du ha! Og Stian, han vil at bilen skal brukes!» Og det er den bilen du skal få lov til å sitte på med i dag, Ketil. Og bak rattet, vår kjære gode Tommy Rustad. Du har virkelig noe å glede deg til, Ketil. Jeg gleder meg som en unge. Her er sjåføren din, Ketil. God dag. Velkommen. Takk for det. Du skal sitte på denne siden hvis du lurer på det. Jøss, du er høyere enn meg, du. Sitter du godt, Ketil? Jeg sitter godt. Det er bra, da er det bare å fyre om, Tommy. Oi, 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 oi! God tur! Du er klar? Jeg er klar. Ting som slår meg, det har deg her, Ketil, er et spørsmål jeg har måttet svare på i alle år helt siden jeg startet Autofil. Det er, hvis du var samferdselsminister for en dag, Jan-Erik, hva ville du da gjort? Du er jo samferdselsminister. Hver eneste dag, hva er du mest fornøyd med av det du har gjort til nå?
Det kan være så enkle ting som at vi faktisk klarer å fremskynde åpningen av E18 gjennom Vestfold. Det var viktig for trafikksikkerhet. Vi har faktisk fremskyndet 10-12 veiprosjekter rundt i landet. Vi har forenklet planleggingen på 13. Vi jobber med å redusere bompenger. Men det som er viktig for meg, det er å sørge for at de veiene vi bruker hver dag i jobbsammenheng, næringslivet sin eksportmulighet, at de blir gode. Både for å få opp gjennomsnittsfarten på en trygg måte, få ned reisekostnader, men det handler om trafikksikkerhet også. Vet du at jeg har hørt veldig mye snakk om kontoret ditt, ikke minst fra min gode kollega Benny i Brom, ennå som har vært der. Kan ikke du beskrive litt hvordan det ser ut på kontoret ditt? Jeg har jo tenkt å være der en stund, og da har jeg gjort det til litt mitt. Jeg har et par skap med modellbiler jeg har samlet over lang tid. Jeg har en del lastebiler og busser. Jeg har til meg egen modelljernbane, for jeg er jo også sjef for jernbane. Ja. Jeg har flymodeller og skipsmodeller, så det det er litt gutterom oppi alt, men det er også for å minne meg på alt ansvar jeg har på ulike områder. Du merker den ikke så snive. Det jo veldig antikalt. Det brutalt og voldsomt. Og det mjukt. Og det litt macho og litt soft på en gang. Jeg synes det lukter brent gummi. Ja, det lukter litt. Hvordan gikk det, Ketil? Ble du nyfrelst? Skal du bytte parti til KrF nå? Frelst er jeg, men jeg holder på det blå. Ja. Var det gøy? Det var kjempegøy. Det var jo en blanding av lyd og bevegelse og lukt som var helt fantastisk. Du, er det noen du kan snakke bil med i departementet sånn under lunsjen, eller er det mye bilprat? Det er mye samferdselsprat, men det kan ofte bli vel så mye sykkel og tog som det blir bil. Du er omringet altså, menn som foretrekker trikot og skumgummi put i rumpa, fremfor sertifikat og og buts. Ja, folk har mye interesse. Men det er viktig med å ha en helhet å ivareta, så det er bra å ha mange ulike entusiasmer. Jeg synes det er helt fantastisk å ha en samferdselsminister som har billidenskap. Jeg synes det burde vært minstekrav egentlig for enhver samferdselsminister. Det har vært veldig hyggelig å ha deg med i dag, Ketil. Så god tur hjem i tyske brakka di. Takk for i dag. Takk for nå. Takk.